form og prefiksa. Når vi har veldig store tall eller veldig små tall, så er det hensiktsmessig å skrive dem på såkalt standardform. Og potenser, det kan skrives på standardform, og det er det vi skal se på i denne videoen her. Prefiks, det er altså tierpotenser som har fått egne navn, og vi skal se på de mest vanlige prefiksene som forekommer i både hverdagen og ellers. Så la oss starte med definisjonen av standardform. Et reelt tall B er skrevet på standardform dersom det er skrevet på formen B lik A ganger 10 opphøyd i nt, der n er element i Z, som er altså et heltall. Dette skal vi komme tilbake til i en senere video, men heltallene er altså disse tallene her typisk, minus 4, minus 5, minus 2, minus 1, 0 og 1, 2, 3 og så videre, både positive og negative, og 0 inkludert. Og der A da er et tall mellom minus 10 og 10. Også denne notasjonen her med intervaller skal vi komme tilbake til senere. Eksempler på standardform. 1000, det er det samme som 10 opphøyd i tredje. For vi ser her at vi har 3 nuller, og da blir det 10 opphøyd i tredje. 1 million, det er det samme som 10 opphøyd i sjette. Og vi ser her at vi har 6 nuller, så det blir 10 opphøyd i sjette. 0,001, det er 1 ganger 10 opphøyd i minus tredje. Og det ser vi for at hvis vi flytter komma 1, 2, 3 plasser bakover, det er det den 10 opphøyd i minus tredje tilsvarer å flytte komma bakover. Så da skriver jeg det bare 10 opphøyd i tredje og glemmer den 1 gange. Om vi har det tallet der som et veldig lite tall, så kan det skrives som 6,3 ganger 10 opphøyd i minus åttende. For hvis vi nå ser at vi teller antall plasser bakover, så er det 8 plasser bakover, og derfor så er det 10 opphøyd i minus 8. Med andre ord, vi har opphøyd i minus, så går vi bakover og får et lite tall som regel. Og når vi har 10 opphøyd i pluss et tall, så har vi da, går vi fremover, kan du si, og får et stort tall. Det er en sånn enkel huskeregel vi kan ha. Så her ser vi at vi har et veldig stort tall. Så det blir 4,52 ganger 10 opphøyd i 11. Og det er fordi vi har 11 plasser nedover. Og derfor så blir det 11 opphøyd i eksponenten her. Prefikser. Ofte forekommende tierpotenser har fått egne navn som vi kaller prefikser. La oss sette dem opp i en tabell. Og dette her er da veldig vanlige tierpotenser som har fått egne navn, og vi har tatt bare da fra 10 opphøyd i 9. til 10 opphøyd i minus 9. La oss se på noen utvalgte. For eksempel 10 opphøyd i 9, det er det samme som en milliard, og vi har 9. Tallverdien helt til høyre her ser vi at vi har 9 nuller. Vi har 10 opphøyd i tredje, som er altså 1000, som er 10 opphøyd, som er altså med 3 nuller, og det kalles også da kilo. Og vi har 10 opphøyd i minus tredje, det er det samme som en tusendel, og det kalles milli. Og da kan vi se gjennom den tabellen her, for den er ganske nyttig å kunne. Så 10 opphøyd i 9. giga, 10 opphøyd i minus 9. er nano, så det er veldig lite. Og vi ser også at 10 opphøyd i tredje er kilo, og det er det vi er kanskje mest vant til. La oss se på noen eksempel. 2300 meter, det er 2,3 kilometer. Så kilo er prefiksen. 4690 gram, det er 4,69 kilogram. Altså prefiksen her er kilo. Og når vi snakker om hvor mye vi veier, så bruker vi at vi veier så og så mange kilo. Ja, det er ikke helt rett, for vi burde egentlig sagt kilogram. Det er gram som er enheten for vekt, eller for masse, mens kilo er prefiksen. I forbindelse med data så bruker vi å si blant annet 30 millioner byte, og det er samme som 30 megabyte. Da ser vi her at prefiksen er mega. Konklusjon. Veldig store tall eller veldig små tall, det er da det hensiktsmessig å skrive dem på standardform. Standardform, det er tall som kan skrives på denne formen, B lik
A ganger 10 oppet i hente. Ofte forekommende tierpotenser har fått egne navn som vi kaller prefikser, og vi hadde en tabell som viste de vanligste av dem. De kan være hensiktsmessige å kunne.